Ja, ja, fisehus, tror du. Hva det? Det kommer en heim. Det er boktitlet. Det kommer en heim, ja, det høres ut som noe som jeg har skrevet. Hopp 2, galli, bremse før, og så ikke bremse på. Og så kan han gasse litt, kom igjen. Hopp 2, ja da. Nei! I vei, dere. Jeg skuffet galli, synes jeg. Ja, men faen, det min bil! Ja, greit da. Koster 250. Stort grønn, keep in, ned 30. Står han der og pisser, eller? Står han bare jævla breibent. Alt for breibent å stå så nære folk. La oss mige ned fotocellene. Ja, fin. 100. Oi, shit. Hva trang. Oi, satt han. Flat 4 venstre pluss halvlang. Keep in, jeg tror det gikk greit. Og så tåler han ikke det, da kan du kaste bil. Hæ? Ja. Hørte ikke en dritt av hva han sa. 5 venstre nyper, 4 før krøn. 5 venstre nyper 4, før krøn. Nyper 3 pluss. I lang 4 venstre 60. Er det oppstående kudritt? Ja, det er som er dritt i. I veidel. Å fy faen, det er ballen da. Du må bytte batteri på den der før neste nå. Yes! Og jeg må bytte baller også, tror jeg. Jeg må bytte baller også. Jævlig vondt. Å, det var deilig. Barning. Fy faen. Skogbrann, eller barn? 5 høyre gjennom drit og sprett og helvete. Å, fy faen. Tantens oldemor her. 30 høyre, 30. Yeah! Joho! Bra, fy faen. Helvete, bra jobba. Oi, oi, oi. Ai, ai, ai! Andre gang vi fullfører Hedemarken og 4 forsøk. Han ikke gæren! Den var jævlig fin, men nå snakker vi! Den var nydelig. 100. Hopp 2. Galli.